I dag så skal jeg i studio for første gang. Det var ikke verst det der, altså. Skal jeg komme og høre? Ja, det kan jeg høre. Når jeg står der og får høre det jeg har sunget inn, så bare ser jeg stjernene opp i himmelen, og alle drømmene mine går i oppfyllelse, og jeg bare... Oh Lord, would you buy me a Mercedes-Benz? Ja, bra. Ja, det var ikke så dumt det der. Kanskje du har lyst til å... Skal du få synge kor? Ok. Ja. Skal Victoria få synge... Synge kor? Mm. Ja. Victoria, hun er en ganske koselig, pen... Ja, midt på treet pen, kanskje. Men hun har ikke noe i et studio å gjøre, for å si det rett ut. Victoria, hun kan jo ikke synge. Jeg synes det er artig at hun får liksom lov til å synge litt hun også. Snakk litt til Victoria. Snakk litt til Victoria! Er du klar? Er du klar? Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? My friends all drive horses, so please make a man's bed. Stikt. Kjempebra! Kjempebra! Ja, kjempeflott altså. Vi bare later som det var bra, sant? Ja, nei, det var jo bra. Ja, det var bra. Ok, skal vi ta litt til da? Ta litt til da, Victoria! Det er bare jeg som trenger å... Hæ? Du trenger ikke rope, vet du. For det er mikrofonen her. Men skal jeg synge sånn la-la-la, liksom? Eller... Nei, det er ikke så farlig. Vi skal ikke bruke det likevel. Hæ? Neida. Ja, vi kan bare... Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Oh Lord, won't you buy me a Mercedes-Benz? Når vi spilte av det som Victoria hadde sunget, så kommer det opp et dilemma. Skal jeg være snill, eller skal jeg være ærlig? Fordi at oftest er det det som er den beste hjelpen, at man sier ting rett ut. At man liksom sier, hei, du har alt for tjukke bein, eller hei, du må bleke håret ditt, for du ser ut som en russisk prostituert, liksom. Ja? Skal jeg eller du si det? Nei, du kan begynne først, du. Victoria, vi har snakket sammen, og vi har blitt enige om at... Vi kan ikke bruke deg som korist, fordi at vi synes at du synger, for å si det rett ut, jævlig surt. Ja, ok. Så... Ikke like enig i det du sier nå, altså. Fordi hun kanskje ikke tar igjen på det kunne melodien, så treffer hun notene kjempebra, og nå holder den kjempefint. Det er viktig det, altså. Han var veldig sånn uklar. Ja, men hun er også flink til å synge. Jeg synes ikke at du skal ikke bruke henne som korist. Som du sier at det er viktig med bra framførelse, det hadde hun. Så til slutt så bare spurte jeg han rett ut. Så det du sier nå er at du synes at Victoria synger bedre enn meg? Ja. Ta låst opp den jævla døren!
da? Ja, men det var bare tull. Au! Jeg slo handa mi! Slo handa! Slipp meg! Slipp meg! Vi finner en annen lydmann. Finn en annen lyd... Ja, ja. Nei, kom igjen! Nå må jeg prøve! Du, det er jo smak og behag det der. Smak og... Nei, jeg bare storma ut det. Ja, jeg bare storma ut. Jeg klarte ikke å være her mer, fordi det ble for mye for meg. Tommy! Tommy! Vær så snill! Tommy! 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 Hallo! Kom deg her. Tommy! Kom ut! Hva er det der? Kom ut! Er det monsteret der? Nei. Er han der? Nei! Er du sikker? Det er bare meg! Ærlig tatt, det er ikke verdens undergang, men her, vi finner en annen lyd. Nei, men du, kutt ut, det er ikke... En psykopat! Nei, det er han ikke. Nå har han tatt væsken din, han har tatt klærne din, han har tatt alt. Nei, du må betale! Jeg har leie mikrofonen din!